Schieb, komm. Come on. It's 305 kilo. Modig. Men! Ja, hele veien. Hele veien. Ja. Hele veien. Du kom veldig. Tøff nå! Oi! Stiv av! Inn ut! Kom an! Knut! En til! Kom igjen! Kom an, trykk! Kom igjen nå! Kjør! Du kjører tid til da! Hallo? Hva har du spist i det siste? Nei, jeg skal ikke kjøre deg kanskje! Nå står bakom da! Press. Bra. En til, kom da. Albuen ut. Press. Sånn. Bra. Kom an. Fight ned. Vent. Press. Ja. Nei, fingre. Ja. Kom an nå! Skipp igjen nå! Ja da! Bra! Inn ut! Kjør bare! Ikke brems! En til! Inn ut! Inn ut! Og skyv! Ja! Stopp! Oi, knin ut. Kjør bare på, kjør på, kjør på, kjør på. Bra. Ja. Litt til, litt til. Ja, over en til. Trykk. Trykk! Hei! Kom igjen! Kom igjen, bæsjegutt! Kom igjen, bæsjegutt! Kjeftene! Viser oss nå kusetrynet! Var det gnomen? Ja. Stiv opp. Luft inn. Gå på luft og få litt fart. Litt tøffere. Kjør da! Ja. Ta i ryggen. Løft inn, løft inn, se opp. Løft, løft. Løft opp.
Små skritt. Stiv godt opp. Stiv opp. Ser du opp? Kne ut. Herlig! Veldig bra. Så brei. Se opp huet i nakken. Kjør knærne ut. Kne ut. Kom igjen da! Stå der. Kom igjen! Sett deg, Kim. Se opp. Tøff nå. Ned ut. Herlig. Det var lett. Skikkelig nå. Var det tøft? Det er for bra nå. Trykk. Helt høyre. Høy. Der ja. Trykk. Kom igjen! Rekk deg ned! Bra, ned der! Ja! Trykk! Woo! Hvor skal det på? Ikke meg ned! Kom igjen! Dra ned der. Trykk.
Tryck. Bra ned der. Ned der. Ja. Sånn. Ja! Bare fem ganger. Kom igjen. Kom igjen. Dra ned. Tryck. Opp, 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 opp. Ja. Kom igjen. Den der opp. Ja. Bra. Press brystet igjen. Brystet fram. Sånn ja! Og så. Slipper han med. Ja, ja. Manu Karl. Kom igjen! Ja. Så den summen her, det det som meg, sant? Ja. Veldig bra.